Ragnar Solberg, dikteren på Dovrefjellet. Vindharpens mester var det navnet som en Johan Falkberge ga en Ragnar Solberg. På formidla kjærlighet at naturen på Dovrefjellet bærer en kjærlighet knyttet opphold i fjellnaturen gjennom et liv i arbeid og fritid. I alle årstider mange livsfaser og sinnsstemninger. Diktene hans viser en person med religiøs ydmykhet overfor fjellnaturen som en skildrer med vakkert og klangfullt over mål. Over målet passer godt at naturen på Dovrefjellet og forteller om et språk og natur er nær knyttet til navn. Lite prangende og påtrengende, men likevel sterkt og kraftfullt. Ragnar Solberg var født i 1898 og døde i 1967, og levde det meste av livet sitt på Fokstugu på Dovrefjellet. Han fikk utgjevet 5 diktsamlinger i tida 1937-1966. Innholdet i diktene varierer, men det er først og fremst skildringer og kjærlighet til naturen som gjør inntrykk.